Det var noe velkomst. Takk skal dere ha. Ok, ha det hyggelig kveld. Forstå, sånn som sist gang jeg så deg og prøvde å gå. Det var ikke det at jeg ikke hadde tid til å prate og sånn, men jeg har prøvd i 3 måneder, ikke late som. Hadde trodd du tok et hint til slutt. Jeg svarte aldri om du ringte annet hvert minutt. Og grunnen til at jeg har vært litt ut, er jo rett og slett at hele jeg har backet ut. Jeg prøvde bare bryte ting før vi kom langt nok. Prøvde bare slippe unna praten her, sant nok. Planen var bra nok, ville ha deg til å ende det. Jeg hater denne praten her, jeg da mann for helvete. Men du må face det, jeg finnes ikke forelska. Det ingenting ved deg som jeg blir frelsta. Død for deg, du ønsket ja, men fikk nei. Men helt ærlig, det ikke meg, det deg. Hvis du ser at jeg sjekker banen og prøver å dra min vei, er det bare å gå, for du må forstå at det ikke meg, det deg. Kan hende jeg har møtt en annen, og skjønner du syns det leit. Det bare å gå, ikke prate nå, for det ikke meg, det deg. Kjære deg, vi må prate bare vi to. Og spør oss selv, hva har skjedd, hvor var det tiden dro? Greit, jeg bidro, kanskje uten å si noe. Vi burde ikke halt ut etter at jeg tilsto. Jeg en gutt, ganske steinalder sådan, og hale hvert forhold helt ut som en værmann. Og ta tyren på horna, det vel min plikt. Men jeg vil heller at du slår opp og kaller meg for en dritt. Jeg kan ta skylden, det null problem. For alle sår, de kan leges litt som eksem. Og når det kommer til slutten, så jeg utrent. Men du må komme deg bort, det ikke vondt med. Og hvis du virkelig vil, så kan jeg gråte med. Det skal nok kanskje litt til, men jeg får tåle det. Jeg har vært alt for snill, du får ikke gnåle med. Det ikke meg, det deg, det klar beskjed. Hvis du ser at jeg sjekker banen og prøver å dra min vei, er det bare å gå, for du må forstå at det ikke meg, det deg. Da mener jeg har møtt en annen, og skjønner du syns det leit. Det bare å gå, ikke prate nå, for det ikke meg, det deg. Jeg ser at det vanskelig å forstå, men seriøst, det ikke noe å tenke på. Det blir ikke oss to, ikke da, ikke nå. Akkurat det kan jeg spå. Jeg vil ikke vise deg forakt og sånn. Kjærester, hva det du snakker om? Du kan si at jeg uaktsom og brå, men akkurat nå må jeg gå. Hvis du ser at jeg skygger banen og prøver å dra min vei, er det bare å gå, for du må forstå at det ikke meg, det deg. Kan hende jeg har møtt en annen, og skjønner du syns det leit. Det bare å gå, ikke prate nå, for det ikke meg, det deg. Hvis du ser at jeg skikker navnet og prøver å dra min vei, er det bare å gå, for du må forstå at det ikke meg. Talk for us.